Ørjan Løvdal blir ny hovedtrener i Stjernen hockey. Det ble klart i dag. Løvdal har spilt 599 kamper for Stjernen og har skåret 363 mål for laget. Med dette håndtrykket er Ørjan Løvdal tilbake i hockeymanesjen. Fra og med i dag er han hovedtrener i Stjernen, og er dermed både markedsjef og trener i klubben. Fikk jeg en forespørsel av Reidar i dag om jeg kunne tenke meg å ta det, og etter diskusjoner med kona så har jeg valgt å gjøre det. Stjernens sportslige ansvarlige, Reidar Sundt, sparket den finske treneren sist mandag etter svake resultater i innledningen på sesongen. Nå overtar Ørjan Løvdal en profil i norsk hockey. Han er opprinnelig fra forward i Oslo, men etter et opphold i Örebro i Sverige ble det Stjernen midt på 80-tallet. Nå skal han snu skuta. Nei, altså jeg alene klarer ikke det. Altså, du er nødt til å ha med deg gutta, og det er dem som utfører jobben på isen, så at mye av dette blir lagt over på dem. Så får jeg håpe at jeg klarer å organisere såpass opp så at vi får resultatet etter hvert. Stjernen ble slått ut i semifinalen i fjor. Denne sesongen er målet finale. Ørjan Løvdal med 599 A-kamper for Stjernen får hovedansvaret for det, og han starter med å lede laget mot Sparta i kveld. Vi bytta, eller sa opp den forrige treneren på mandag, og vi har hatt mange kandidater. Det har vært en 6-7 kandidater. Vi har 2-3 kandidater som vi har jobbet med mye. Helhetsvurderingen er, vi hadde en så god mann i vår egen by som Ørjan er, og da valgte vi å dette ned på Ørjan i dag, og vi tror det er en riktig beslutning.